Så velkommen til andre forelesning i IB115. I forrige uke så hadde vi en kjapp intro og bitte litt om Linux, og så var det en del av dere som var nede på labben og begynte. Det er ikke så mange som har levert enda, jeg tror det i hvert fall i går kveld eller i går ettermiddag. Kanskje noen har levert i dag. Men i alle fall så fort dere leverer så, og det er godkjent, så får dere den virtuelle serveren og brukernavn og passord og sånt. Så i dag så tenkte jeg skulle bruke første timen til å vise dere litt hvordan dere oppfører dere når dere har fått den serveren. Og så den andre timen så skal vi faktisk prate litt teori om den første protokollen som heter HTTP. Så vi hopper litt i forhold til boka, ikke mye, men bitte litt rand. Det jeg tenkte jeg skulle gjøre før jeg satt meg ned med tastaturet og vise dere hvordan det er å komme inn på en jomfru-server hvor nesten ingenting er satt opp. Det er bare en lite hint om ting som dere bør se på, som jeg nevnte i forrige forelesning. Og det står jo da i forelesningen, så dere kan finne det ved å gå til forelesninger og klikke dere inn på for eksempel introen. Da kommer du hit. Og da vil jeg bare minne om det referansekortet for Debian, som jeg sa at dere kunne til og med skrive ut på et papir hvis dere vil. Jeg skriver det tosidig, så er det også bare ett ark. Der står nesten alt dere trenger når dere holder på med Debian. Så dere må ikke skrive det ut, men lagre det på skrivebordet da. Det er en PDF, sånn at du har det tilgjengelig. For der står de spesifikke tingene som har med Debian. Starte, stoppe tjenester, installere ting og alt det dildale, som jeg selvfølgelig kommer til å si på forelesning, men det står der. Det andre jeg ville minne om, det var den siste tingen som jeg la inn i bokmerkesamlingen min, altså de på Digo. Vi kan gjøre sånn da, så ser dere. Og det var det kurset som går på edX. Det første her. Introduction to Linux, som er kurs som Linux Foundation tilbyr, og det er selvfølgelig gratis og så videre. Man kan betale penger for å få et sertifikat. Er det noen som har sett litt på det? Bare helt ærlig, ingen. Ta og gjør det. Dere kommer, det er delt inn i 10-12 kapitler. Noen av de handler om det grafiske grensesnittet, og det kan dere hoppe elegant over. Men det er en repetisjon av det samme kommandolinjekurset som dere gjør nå som Oblig 1, bare presentert på en litt annen måte. Det er litt om dokumentasjon, og det er litt, det er litt forskjellig, så bla igjennom det. Og det som er fint på det der også, at du kan se filmene på 1,5 hastighet. Det passer ganske bra med stemmen til de som prater der. Det er ikke så mye å lese, men bare bla igjennom det. Det er et fint påfyll, og for så vidt repetisjon i forhold til Oblig 1. Så bruk litt tid på det. Du kan gjøre det unna på... Jeg har sittet i noen kvelder nå bare for å sjekke at jeg ikke gir dere søppel. Og du kan gjøre unna hele kurset på 10 timer i alle fall. Kanskje bare 5. Fordi at dere hopper over det som ikke er relevant for dere. Og så spiller dere av 1,5 hastighet og så videre. Så ikke glem den der. Ja, da er det egentlig bare å sette seg ned. Så de som har levert, de har altså fått seg en sånn LPC-server. Jeg har fått min egen, som er LPC-161. Så hvis jeg starter å putte i, så skriver jeg maskinnavnet. Akkurat sånn som dere gjorde med Home. Og hvis dere har satt opp nøkkelinnlogging på Home, så kan dere sette det opp på samme måte på den LPC. Og bruke samme nøkkel nå, sånn at dere slipper å lage en ny nøkkel. Putty har noe som kalles lagret økter eller sessions her nede, mange nedover. Og det er for at dere skal slippe å legge inn for eksempel brukernavnet hver gang. Så hvis du kopierer navnet på serveren og limer det inn der, så kan du trykke save, og så blir innstillingene du har gjort lagret. Det har jeg allerede gjort det da, på denne serveren. Skal vi se, der har vi den. Så da kan, hvis jeg skal starte den der nå, så dobbeltklikker jeg bare. Da kommer den opp. Vi skal gå ut igjen med en gang. Så skal vi se litt på innstillingen jeg har lagt inn der. Det første jeg legger inn alltid er brukernavnet mitt, sånn at jeg slipper å skrive det hver gang, og det ligger på data. Auto login username, og da vil det stå
Alle sammen får brukernavn studd, fulgt av studentnummeret deres, så det vet dere allerede nå. Det kan dere legge inn der. Kanskje man har lyst til å ha, sånn som jeg viser til dere, så har jeg litt større skrift og sånne ting. Det kan du styre her, hvilken fonttype som brukes. Farger, hvis du synes den mørke bakgrunnen er helt forferdelig, så kan du bytte til hvit, sånn som jeg gjør nå. Det er litt avhengig. Svart bakgrunn er egentlig veldig behagelig for øynene, men hvis det er et veldig lyst rom, så blir det, kan det være vanskelig å se. Så det er sånne ting som du kan ordne til. Og så kan du i det hele tatt styre på mye her og gjøre masse avanserte ting. Du kan for eksempel videresende en forbindelse på et annet portnummer, sånn at du kan få et terminalvindu på serveren ditt og dukke opp på den her, og så videre. Sånn som vi ikke har noe med i det kurset her, for vi nøyer oss med å få opp i putty. Når du er fornøyd med innstillingene, så klikker du tilbake til session øverst, og så trykker du save. Hvis du glemmer å trykke save, så mister du det du har stilt inn. Og når du har gjort det da, da er det bare å dobbeltklikke på den for å komme i gang. Noen av dere har kanskje sett at det dukker opp et sånt vindu hos meg, og så blar jeg bare gjennom de serverene jeg vil logge inn på. Det er et program som heter Putty Session Manager. Hvis man har tenkt til å holde på med det her litt på alvor etter hvert, så vil man sikkert være glad i det programmet. Da kan jeg for eksempel, den mappa der nå som heter Tibe, der hvor jeg jobber bare deltid nå, da, men hadde en litt større stilling før. Der er det 10 server inn. Hvis jeg vil åpne alle sammen, så trykker jeg bare Enter på den mappa, og så åpnes alle sammen automatisk. Så det er masse sånne ting som gjør at du kan jobbe effektivt. Men nå skal vi inn her på den LPC-161, som er min. Det første vi ser var det jeg sa sist, at hvis du har satt opp nøkkelhåndtering, så sier den at du ble logget inn med en offentlig nøkkel. Du er inne her, du kan selvfølgelig skrive print working directory for å vite hvor du er, og du er på home. Det er standard på alle, home og så ditt brukernavn. Så jeg heter Hans FN. I den mappa så er det ingenting, mens jeg har jo satt opp nøkkelhåndtering, så punktum SSH ligger der. Så det må dere gjøre det samme som dere gjorde på home hvis dere satt opp der. Det andre som dere bare kan få ha som vanlig, det er å faktisk bruke screen, sånn som jeg pratet om. Så hvis dere er i tvil på om screen står i bakgrunnen og kjører, så bruker du screen minus ls, og da får du beskjed om at her er det ingenting som kjører. Da kan du starte opp en screen, og da får du denne fine meldingen bare den første gangen. Og nå er jeg inne i screen, og det ser du egentlig ikke noe sted. Og det er det som gjør det her litt sånn vanskelig. Så vi skal bruke nano akkurat nå da. Nano, hallo, punktum, tekst. Hei. Hvis jeg nå dreper det vinduet her, så mister jeg arbeidet mitt. Hvis jeg bare krysser ut der oppe. Nei, det gjør jeg jo ikke. For nå er jeg inne i screen, ikke sant? Hvis jeg ikke hadde vært inne i screen, så hadde det gått gærent. Så hvis jeg dreper vinduet mitt, jeg er helt sikker på at jeg vil ut derfra. Så går jeg tilbake. Det første vi kan sjekke da, det er det en screen som kjører der? Og da ser dere at jo, det er en, og den er detached. Det er litt viktig å huske. Detached, det betyr at du har koblet fra den. Du er ikke inne på den. Og da er det helt fritt for deg å koble til. Og da må du skrive minus R for reattach. Og det er trikset. Så du har en screen som står og går, og den kan gå et år den. Eller 5 hvis du vil. Jeg har screenere som har gått i mer enn et år. Og så sjekker du at de er der, og så kobler du deg til. Og da kan jeg fortsette akkurat der jeg var selvfølgelig, og skrive videre på det flotte dokumentet mitt. Hvis det er veldig mye rask i vinduet ditt, eller hvis du har lyst til å komme helt øverst, sånn som jeg har lyst til nå for at dere skal klare å se, så finnes det en kommando som heter clear. Som gjør at terminalvinduet blir klart og du kommer øverst, så det er litt kjekt for dere. Så det kommer jeg til å bruke en del. Så nå er jeg inne i en screen. Så kan du gi masse kommandoer til screen for å lage flere økter for eksempel. Eller flere vinduer da, eller for å slette et vindu, eller for å avslutte.
Og alle de begynner med kontroll A. Så nå skal jeg koble meg fra den her. Og da er det kontroll A og D. For detach. Kontroll A, D. Og da får jeg beskjed om jeg er detached. Og hvis jeg tar screen minus ls, så ser du at jeg er faktisk detached. Nå er det ingen screen her. Jeg kobler til igjen. Jeg er akkurat der jeg var. Hvis du har lyst til å holde på med to ting da. I ett vindu så gjør du noe, og et annet gjør noe annet. Da må du lage et vindu til. Ctrl A, C. For create. Og du ser ingen forskjell her. Det ser ut akkurat som det samme som i stad. Så da kan jeg bruke, bare for å se at det er forskjell, echo window. Jeg trenger ikke de der anførselstegnene, altså, men vi kan ha det der. Vindu 2. Så hvordan kommer vi oss til det andre vinduet da? Jo, da blar vi oss bare enten next eller previous. Avhengig av hvor mange du har. Har du bare to, så går det jo akkurat for det samme. Så Ctrl A, next. Her ser du at det er tomt, så her skriver jeg echo window 1. Så tar jeg Ctrl A, previous. Da ser du at det er vindu 2. Og hvis du nå har flere sånne vinduer, så kan du bla imellom de. Og du kan sette opp screen til å gjøre noe med, hvis dere ser her oppe, så står det at, ja det ser dere bare så vidt da, men der står det at navnet mitt, at jeg er på maskina LPC-161. Hvis dere konfigurerer opp screen og leser litt om manualen, så kan, kan screen endre den linja der oppe, sånn at det står hvilken screen du er inne i. Ok, trenger du alt det her? Ja, to vinduer er greit faktisk. Har du mer enn det, så begynner du som regel å rote. Men du har ett vindu hvor du gjør et eller annet. Sitter og skriver en konfigurasjonsfil, kanskje. Og så har du et annet vindu hvor du slår opp i dokumentasjon. Så bytter du frem og tilbake mellom de. Og så hvis jeg plutselig må gå fra det her, så kan jeg enten lukke der oppe, eller jeg kan ta Ctrl A, delete og detached. Nå skal jeg bare vise dere en vanlig feil det pleier å være. Nå er jeg altså, jeg kan ta og logge ut igjen. Men screen har ikke tatt kvart vindu. Det er på den sesjonen du kjører. Ja, altså screen kjører mange vinduer. Ja. Ja. Så inne i screen så kjører det så mange vinduer du vil. Ja. Ja. Så du har egentlig, for å ikke forvirre deg selv, så skal du alltid bare ha én screen kjørende. Så når du tar screen minus ls, og hvis det da kommer opp mer enn én, så har du gjort noe feil, for da, blir det, da roter du det bare til for deg selv. Og det er det jeg skal vise nå. Så jeg starter opp. Jeg sjekker. Ja, det er en som kjører. Den kobler jeg meg til. Glad og fornøyd. Og så forestiller jeg nå at du mister nettverket. Eller at du glemmer at du har det puttevinduet der oppe. Og så starter du en til. Og så glemmer du også å ta minus ls. Du bare sier screen minus r. Da har du to screener som kjører. Den andre og den nye som du startet nå. For selv om du sa minus R for å koble deg til, så var du allerede koblet til på den andre. Da kan du ikke koble deg til en gang til. Hvis du lurer på om noe sånt har skjedd, så kan du bare gjøre screen minus LS, så ser du, åja, oi, to stykker. Ok, da sier du bare exit på den siste. Ferdig. Og så sier du LS, og da ser du at det står attached. Og da er det to muligheter. Det ene er at du faktisk har et annet vindu oppe, så det er riktig. Det andre var at du mistet nettforbindelsen mens du var attached. Og hvis du skal gjøre det, hvis du faktisk har lyst til å stjæle det vinduet der, det kan du gjøre, så kan du si deattach og reattach, og så sier du at du vil stjæle den der. Og da ser du at den andre mistet den. Så avansert som det her kommer dere sannsynligvis ikke til å holde på i kurset. Men det som var et poeng, det er at hvis dere er i tvil om dere har startet en screen for mye, screen minus ls. For det er mer enn nok styr med å ha én screen med to vinduer i, enn om dere plutselig skal ende opp med mange screens. Så som sagt, hvis screen minus stor r ikke gjør det du vil, så er det fordi at det er en screen som du allerede er koblet til, og du klarer ikke å koble til den. Så da må du... Da må du stjæle den tilbake.
hvis du ikke har tilgang til det vinduet hvor den står og går. Dette er veldig avansert, som kryptisk kanskje til og med. Poenget er bare at det er nyttig, og jeg synes dere skal prøve å bruke screen. Selv om dere kommer til å gjøre en del feil i begynnelsen, prøv. Det er litt sånn som touch, som jeg aldri har lært meg. Det er immer nyttig med touch, men det er en liten terskel før du kommer i gang. Terskelen med screen, den er sånn. Terskelen med touch for meg, den er noe sånt. Det betyr bare at jeg er dårlig til det. Ok, nok om det. En ting som er et godt tips, hvis dere lurer på om dere er... En annen ting dere kan gjøre for å sjekke om du er i en screen, det er å ta en kommando for å se om screen fanger den opp. Så hvis jeg skriver Ctrl A, D nå, og hvis den D-en blir vist, da er du ikke i screen, for da fanger ikke screenen opp. Hvis jeg bare ut av det vinduet her, nå er jeg inne i screen her, Ctrl A, D, da får du beskjed om at du har koblet deg fra. Så den der Ctrl A, det er en snarvei som screen fanger opp. Og hvis screen ikke kjører, så blir det ikke fanget opp, og da blir det synlig på skjermen. Men ok, nå skal jeg slutte å prate om screen. Nå skal jeg prate om litt mer sånn nyttige andre ting. Okay. Dere er inne nå som en helt vanlig bruker, og da har du begrenset rettigheter. Dere husker kanskje at konfigurasjonen til alt mulig lå i mappa etc. Jeg forklarte dere veldig kort om hierarkiet på en Linux-maskin, hvordan man har standardisert det. Så i etc, der ligger konfigurasjonen. Hvis du tar en ls der, så ser du at det ligger masse mapper og en del filer. Da er det sånn at de mappene her, de er for hvert program eller tjeneste. Så her borte ser dere ssh. Inni den mappa så ligger konfigurasjonen for ssh, som er den tjenesten dere kobler dere til når dere bruker Putty. Da har dere en SSH-forbindelse. Så hvis vi går inn der, vi bare gjør sånn, så ser dere at der inne så ligger det noen nøkler, key, public key og for sånne ting. Det er serveren sine nøkler som den bruker når han presenterer seg for Putty. Så driver de og prater sammen og man vet. Det er derfor du blir spurt den første gangen om kjenner du den nøkkelen her, og så sier du OK, og så kjenner vi hverandre. De nøklene er forskjellige for hver maskin. Eller de bør være det i alle fall. Dere får forskjellige nøkler for hver maskin. Det som er viktig her, det er egentlig den ene fila der. SSHD-config. Jeg har et poeng med det her, altså. Bare hold ut. Vi kommer til mål snart. Inni den så ligger konfigurasjonen for hvordan serveren skal oppføre seg. For eksempel så kan du si inni den at det er ikke lov til å koble til med passord. Du må bruke en nøkkel. Så mine server er konfigurert sånn, der kan det komme så mange angripere de vil, men de får ikke lov til å logge inn, for de har ikke en nøkkel, de bruker passord. Det jeg tenkte jeg skulle gjøre, det var å... Jeg tenkte jeg skulle prøve å slette den fila, rett og slett. Og da får jeg beskjed om det her. Remove write protected regular file, altså den er skrivebeskyttet, ja, og så får jeg selvfølgelig beskjed om at det kan jeg ikke gjøre, for jeg er en vanlig bruker. Greit. Og nå kommer det viktigste i dag, for at det er ingen, de fire som har fått maskin, de har ingen spurt meg enda, men de har ikke fått rotpassordet, de fikk bare passordet til sin vanlige bruker, og var litt sånn happy og fornøyd med det, men da kommer de jo ingen vei, de sitter jo bare der og får ikke lov til å gjøre noe som helst. Og ingen av dere får rotpassordet, det er det bare jeg som vet. Men vi har noe som heter sudo. S-U-D-O. Det står altså for super user do. Det du skriver etter der, det er altså en kommando du har tenkt til å gjøre på vegne av root. Så nå har jeg ikke tenkt til å gjøre det der, for da sletter jeg jo fila. Men jeg skal gjøre noe litt mindre dramatisk enn å slette den. Jeg prøver igjen å bare opprette en fil her da, for moro skyld. Touch har du fått med deg at da lager du en tom fil. Og det får jeg ikke lov til. Hvis jeg sier sudo foran, og alle dere får sudo-tilgang,
Det er bare begrenset brukere som får det selvfølgelig. Altså alle på en maskin kan ikke ha det, for da betyr det at alle er superbrukere. Men de som er administrator får sudo-tilgang. Og da skjer det her at du blir spurt om ditt passord. Det er altså ikke rotpassordet, for det vet ikke dere, men det er ditt passord. Voilà, det gikk. Og da ser dere at min fil er nederst der. Det er en tom fil. Som heter Hans, og den har størrelse 0. Så, bare for å gjenta, hvis jeg prøver å gjøre det her bare som meg selv, da lager vi Hans 2, da får jeg ikke lov. Hvis jeg bruker sudo foran, så får jeg lov. Og legg merke til nå, hvis du bruker sudo fort nok etterpå, så slipper du å bruke passord. Sudo er sånn at den husker det i, det kan konfigureres. La oss si 5 minutter, jeg husker ikke i farta. Men du kan sette opp sudo hvor lenge den skal mellomlagre at du er logget inn eller ei, som root. Så sånn er det dere jobber. Stort sett så skriver dere sudo foran og det dere skal gjøre. Men av og til så er det sånn at vi har lyst til å være root hele tiden. Vi skal gjøre masse som hvor vi trenger å være administrator. Og da kan dere notere den besvergelsen der. At med sudo så kjører vi faktisk su-kommandoen, og den bindestreken betyr at du logger inn. Ser du noe rart nå? Ser du prompta endret seg? Her stod det Hans, men den nye linjen min så står det root. Det er litt kult. Det som også er artig med det her er at du kan jo bytte til andre brukere også. Du kan late som du er hvem som helst på maskinen. Det er veldig uhøflig å gjøre, og root skal selvfølgelig ikke lese e-posten til andre personer, eller gi seg ut for å være andre og så videre, men du kan det hvis du vil. Men det vi skal bruke det til, det er til å bli root. Så hvis jeg lurte nå, hvis jeg ikke hadde hatt et sånn fint prompt som avslørte det, så kunne jeg skrive «Who am I?». Det er en sånn kommando som er overalt. Men den der «Who am I?», den er bare en kort versjon av «Echo user». Men det er så kjapt å skrive «Who am I?», så virker det bare. Men du kan skrive «Echo user» også. Det ligger inne der. Ja, ok. Så nå har vi screen, og vi har sudo. Nå er vi snart i stand til å faktisk begynne å gjøre noe med denne maskinen her. Så hvis du bare er deg selv, så kan du bare lage filer på ditt eget hjemmeområde. Skal vi se, hvor er vi igjen nå? Vi er på hjemmeområdet til root. Og vet du, hvis du skriver CD, så blir du flyttet til hjemmeområdet, og vi er fortsatt der. Hvis jeg sier exit nå, så blir jeg tilbake til meg selv. Den exiten der, det er altså den exiten som matcher den der oppe. Så her er det store muligheter for å bli forvirret. Du har så logget inn på maskinen via Putty. Du er inne i en screen, og så er du inne som rotbruker via sudo og su. Så jeg synes det er helt greit at dere blir forvirret. Det forventer jeg, men på en måte bare ta det med ro, og så fyrer dere og går en melding til meg hvis dere virkelig kjører dere fast. Det skjer ikke noe alvorlig. Og skulle du ende opp med å ha 5 screener kjørende, så er det heller ikke noe krise. Vi skal lære å drepe dem hvis vi trenger det etter hvert. Så det er liksom, systemet tilgir at dere gjør feil. Det verste som skjer er at dere må logge ut, altså drepe Putty-vinduet og logge inn i maskinen på nytt. Det er som regel at du bare har det Putty, og så logger du inn igjen etterpå. Så da er vi her. CD, da kommer jeg tilbake til mitt hjemmeområde. Nå er jeg meg selv. Og inni her kan jeg gjøre akkurat hva jeg vil. Det betyr at inni den mappa her, så ser du at det er jeg som eier mappa. Gruppa er faktisk min nå. Og den besvergelsen her kan vi jo like gjerne ta med en gang, for de som ikke har fått det med seg. Den er ikke så ulogisk som den ser ut til. Den første bokstaven forteller om det er en mappe eller ei. Hva betyr det punktummet der? Kanskje det første vi må spørre om. Jeg skrev
ls minus l, og så brukte jeg en d som dere ikke vet hva betyr. Men det viktigste er punktummet. Hva betyr det? Ja, det er en nåværende mappe. Den du står i. Så jeg kunne ha skrevet home, om det er en eller to skråstreker. Jeg kunne skrevet sånn, men siden jeg er lat, så skriver jeg punktum. Så punktum er den mappa du står i. Kunne skrive to punktum? Nei, da blir det foreldre mappa over. Så hvis jeg skriver to punktum nå, så blir det sånn, og da ser du at det er en annen eier. For at den jeg egentlig skriver det for da, er home. Så er det den der D-en der, hva gjør den? Jo, den sier at jeg vil ha rettighetene til mappa, ikke innholdet til mappa. Hvis jeg tar bort den D-en, så ser jeg forskjellen. Da får jeg lista innholdet, som er bare en mappe som heter Hans FN. Hvis jeg tar med D-en, da får jeg vite bare om selve mappa. For å gjøre dette litt mindre forvirrende, så skal vi gå home, skal vi lage mappe test 1 og test 2. Så hvis jeg gjør sånn, bare lister innhold i den mappa jeg står i, så får dere se fila og de der to mappene der. Hvis jeg sier bare at jeg skal liste mappa, så får jeg bare den mappa jeg akkurat står i. Så den da returnerer som punktum for oss, men vi kunne gjort sånn nå. Men veldig ofte så liker jeg å vite litt mer, så da tar jeg på minus L for long listing, og da får jeg opp det her. Så den D-en der, den forteller altså egenskapene til mappa, eller innholdet til mappa. Det er forskjellen. Av og til så, eller for å si sånn, nesten alltid så vil du vite innholdet til en mappe. Tenk på i Windows Utforsker, det du er ute etter er innholdet, men av og til så høyreklikker du og ber om properties. Så den der minus D er nesten det samme som å be om properties. Det vi skulle si, det var, det her er et godt eksempel. Den første bokstaven, det forteller om det er en mappe eller ei. Så du ser den her er test 1 og test 2. Den er en mappe, for den lagde jeg jo nettopp. Den første er en fil, så da står det bare en strek der. Og det står jo for directory. Så kommer det tre og tre bokstaver samlet. Tre, tre og tre. De bokstavene har en mening, så R-en står for, ja, ikke sant? W-en står for, ja, X-en, nei, execute, altså at den kan kjøre en. Veldig bra, og det er litt logisk. De første tre bokstavene, det er for eieren av fila, det er selv. De neste tre bokstavene forteller hva gruppa kan gjøre, og de siste tre forteller hva alle andre kan gjøre. Så den fila, hallo, den har jeg lov til å lese, og jeg har lov til å skrive inn, mens gruppa, som tilfeldigvis har samme navn som min brukernavn, men den kunne vært noe annet, den har bare lov til å lese, og resten av bunchen, de som ikke er i gruppa, eller ikke er meg selv, de har bare lov til å lese. Når det gjelder mappa, så er det akkurat det samme oppsettet, men det er noe rart med den X-en. Og den X-en, den har, jeg sa at det betyder execute. Og for en fil, hvis en fil er kjørbar, så betyr det egentlig at det er et program. Kanskje den ligger, skal vi se. Which ls, der ligger den. Ls er jo det programmet vi brukte for å liste ut filene. Og hvis vi ser på det programmet der, det var en fil. Så ser vi at den er eid av root, og den er gruppa root. Og root har lov til å gjøre hva som helst med den, men alle vi andre, vi har bare lov til å lese fila, og x, altså kjøre fila. Hvis vi tar bort den x-en, så betyr det at det programmet kan ikke kjøres. Så sånn er det for filer. Så selv om jeg kan lese innholdet av den programmet der, så kan jeg ikke kjøre det. Men da er jo da problemet her. Hva betyr den? Skal vi se. Hva betyr den x-en her når det gjelder en mappe? Vi er der oppe. Ja, det er nettopp det det betyr. Veldig bra. Har du lest, eller gjettet du? Bra gjettet i så fall. Det er nettopp det det betyr. Og det her er ganske fint. For du kan også si til
systemet at den mappa her har alle sammen lov til å åpne, men de er ikke nødvendigvis gitt at de har lov til å lese innholdet, men de kan gå inn, og kanskje gå inn i en undermappe, og finne det de er ute etter. Så derfor så har du både R for å lese og X for å gå inn i. Og så kommer det som mange av dere har kanskje sett, hvis dere har prøvd å sette opp WordPress eller andre ting der ute i verden, at det står så fint, endre filrettighetene, eller permission, gjerne med kommandoen change mod. Og så står det ikke de fine bokstavene her. Det står gjerne 777. Vi skal ikke bruke mye tid på det nå, dere kommer til å bli vant til det, men det er rett og slett binært for det samme som står der oppe. Så hvis jeg bare deler det opp sånn, det er ikke gyldig syntaks. Jeg vil bare gjøre det først, kanskje. Hvis jeg gjør sånn nå på den mappe 2, så legg merke til forskjellen fra der til her nede. Så 777, det slo på alle rettigheter for gruppa og de andre. Hvis jeg hopper tilbake, la oss bare si 000, da tar det bort alt, ikke sant? For gruppa og andre. Så ytterkanten er lett. 7 slår alt på, 0 slår alt av. Og så er det her da bygd opp med binære tall, sånn som man kan beskrive de kombinasjonene nøyaktig. Så det er bare å legge sammen. R er lik 4, W er lik 2, og X'en er lik 1. Og da hvis dere tenker litt sammen og ser på det som et binært talsystem, så vil dere se at med den kombinasjonen så kan du beskrive det altså med en bit. Fra 0 til 7. Så den går også 3. Ja, hvis du sier 3, hva er det da? Så R, det var 4. Så da vet du at det kan i hvert fall ikke være R. Så treeren, det må altså være 2 pluss 1. Altså X'en og W'en. Ja, men kvart siffer i det tallet er altså... Ja, de tre, tre og tre biter. Da. Så de matcher, var egentlig det jeg skulle si. Når jeg begynte sånn som det der i sted, så tenkte jeg at det er det samme som... Sånn, ikke sant? Men ikke riktig syntaks da, men hvert tall beskriver tre bokstaver, og R'en er som sagt lik 4, W'en er lik 2, X'en er 1. Legger du det sammen så får du altså 7. Hvis det hadde vært sånn som det der, så hadde det blitt 3, 3, 3 for eksempel. 2 pluss 1 på hver av dem. Så det her å endre filrettigheter, det er noe som dere ikke gjør noe særlig når dere setter opp programmer. Fordi at det gjør Debian. Når Debian pakker ut og installerer for deg, så oppretter det brukere, filene med rettigheter, sånn som det skal, og så videre. Men det er sånn som du holder på med når du skal ha flere brukere på systemet, og skal passe på at de skal kunne skrive der, og du skal kunne skrive der, og så videre. Så hvis vi går til Home, så ser dere at mappa mi, mitt hjemmeområde, som standard, det er faktisk lesbart av andre. Så hvis du er litt paranoid, for eksempel på Home da, som dere har tilgang på nå, hvis dere gjør ting der som dere vil at andre ikke skal lese, så kan dere gjøre sånn. Det er faktisk et godt tips, altså hvis dere legger et eller annet på Home som er litt av en privat karakter, så gjør sånn. For da er det bare du som har tilgang til mappa di på ditt hjemmeområde. Når vi først snakker om denne kommandoen, så kan vi jo fullføre helt. Den har en alternativ syntaks. Skal jeg gå inn i hjemmeområdet mitt. Da skal vi se. Så test 1, den har nå de rettighetene her, den mappa. Hvis jeg har lyst til å skru på skrivetilgang for gruppa, da kan jeg enten gjøre noe som det her, change mode, og så er det 7 og 7, og den siste, der skal det bare være R og X, og da legger jeg sammen 4 pluss 1. 5. Test 1. Og så kan vi gjøre sånn, og så ser vi at ja, da fikk vi den W'en der. Men det her er jo litt tungvint, selv om jeg
kan det selvfølgelig, det sitter i fingrene mine, men det finnes en alternativ syntaks som er veldig fin. G for group, og så pluss eller minus, det du vil slå av eller på. Og nå skal jeg ta bort den W-en, minus W, og teste den. Da tar jeg bort skriving for gruppa. Og hvis jeg da lister opp, så ser dere at den er borte. Så det er en mye enklere måte å jobbe på, at du sier hva du skal gjøre for owner, eller all, eller group. Av og til så husker jeg feil syntaks. Hva gjør vi da, forresten? Av og til så husker jeg feil, jeg også. Når det går i full fart. Hva gjør vi da? Mann. Ikke sant. Mann skriver vi bare foran. Og da, her står det masse, men her er det jeg var ute etter. Det kan være U, det er user, altså deg selv. G er group, O er other, og A er all, altså user, group og other samtidig. Da blir det veldig kjapt å slå ting av og på. Så nå kom vi inn på mannsider også, det var veldig bra. For det er noe av det viktigste å huske. Alle kommandoer, absolutt alle, er dokumentert med en mannside. Så skriver du mann, altså kort for manual, og navnet på kommandoen, så får du opp ting. Grunnen til at jeg sier ting er at av og til så er det fryktelig teknisk. Og hvis du aldri har brukt kommandoen, for eksempel hvis du sier mann find, og så blar du deg nedover deg, så du dør jo, ikke sant? Det er jo side opp og side ned. Never ends. Nå må jeg slutte snart da. Men poenget er at de fleste kommandoer har du etter hvert blitt kjent med, og så glemmer du, ok, hvordan var rekkefølgen? Hva var det akkurat? Da slår du opp i mannsida. Men å starte å bruke, altså, du får presentert et kommando, og det første du gjør er å slå opp på mannsida, da blir du som regel skremt. Så da er det bedre å lese en introduksjon, sånn som det er kurset, eller med en sånn type forelesning som jeg holder på nå. Så mannsiden er på en måte referansen for kommandoen, hvor alt står. Ja, nå begynner vi å komme. Så her kan vi som sagt drive og lage filer. Fil 1. Så ser du at jeg liker å henge på filendelser på det her, bare for å fortelle hva det er. Men du trenger ikke gjøre det. Hvis jeg lager fil 1 nå, så skriver jeg fil 1, ha, kontroll, ekstra. Så ser dere at fil 1 ligger der, sammen med hallo.tekst. Og begge de to er tekstfiler, men du ser ikke på fil 1 at den er det. Derfor så pleier jeg å henge på en filendelse. En annen ting som dere har lagt merke til, det er at programmer på Linux ikke har noen endelse etter seg som regel. Så sånn som ls, så skriver du ikke ls.exe, som du kanskje ville gjort på Windows, selv om der er det som regel skjult da. Den har rett og slett ingen filendelse. Så hva skal du gjøre da hvis du lurer på hva noe er? Jo, det ene du kan gjøre er å selvfølgelig prøve å åpne det i en editor. Og hvis du da tar feil, og det er binær, så ser det sånn ut. Så her er ls, som er et binært program, åpnet i, som et tekst. Og de som da er veldig gode på det her, de vil se at helt øverst her så står det ELF, som forteller deg litt om hvordan det er kompilert, og så videre. Men det her er det jo ingen av oss som skal bry oss om. Men i stedet for å holde på sånn, så er det en kommando som heter file, som er hendig. Hvis du skriver file foran filnavnet, så vil du få vite hva slags fil det er, hvis det programmet hadde vært installert. Ok, så da får vi kanskje prøve å installere det etter hvert. Men vi skal bruke det etterpå. Og det programmet det gjør rett og slett at du kan slå på en hvilken som helst fil og få vite hva det er. Så vi kan se om vi klarer å få installert det der da etter hvert. Det er ikke alltid så lett. Ja. Så når du lager mapper og alt det her, det har dere gjort i det kurset, så ikke jeg bryr meg noe om. Vi kan prøve å se på pakkehåndtering og sånt, kanskje. Så hvis jeg skal begynne å... Hvis jeg skal installere noe...
så slår dere opp i det referansekortet til Debian, for det har dere jo fått beskjed om, og der står det. Men den kjappeste måten å installere noe på, det er å skrive apt-get, og det er altså måten å skjønne det på er at apt, det er navnet på pakkeprogrammet ditt, og så kommer det en bindestrek og hva du skal gjøre på en måte. Så nå skal du hente noe som du skal installere. Og da går det sånn. Could not open lock file. Permission denied. Og så er han litt vennlig til oss, og så spør han, are you root? Og det er jeg selvfølgelig ikke. Det glemte jeg jo helt. Og når du skal begynne å installere masse programmer, så er det som sagt, du kan enten skrive sudo foran for den ene kommandoen. Så det kan vi prøve nå. Og nå er det så lenge siden at nå må jeg trykke passordet mitt på nytt. Og nå skal jeg la være å installere det akkurat nå. Jeg skal ta og si nei, men legg merke til en ting. To ting. Det ene er at denne behandler avhengigheter. Så når jeg installerte det programmet File, så sier den for at du kommer også til å installere den libmagic. Det er faktisk et bibliotek som inneholder signaturen til alle typer filer. Og derfor kalles det magic, som magisk signatur. Men det er jo ikke det, det er bare god gjetting. Det er rett og slett, de ser på starten av en fil, og så gjetter de. En fil som ser sånn ut, hva er det for noe rart? Jo, vi tror at det er. Og så sier den at, ok, med den avhengigheten så kommer de der to til å bli installert. Det er to nye, ingen som blir fjernet, ingen blir oppgradert. Og vi kommer til å laste ned 256 kilobyte. Og etter at de er pakket ut, så kommer jeg til å bruke så mye mer plass på disken din. Og etter at den har oppsummert alt det her, så spør den alltid, vil du virkelig gjøre det her? Og nå skal jeg si nei. Fordi at i stedet for å bruke sudo en gang, så har jeg faktisk lyst til å bli superbruker hele tiden. Så nå er jeg root. Så da sier jeg apt get install. Og så kan dere lære en ting til. At når du bruker en kommando som systemet kjenner til, så er det ikke sånn at den bare fullfører på kommandonavnet. Altså hvis jeg skriver apt-g, og så skriver jeg tab, så fullfører den selvfølgelig. Men ikke nok med det, hvis jeg skriver in og tab, så fullfører den install, for at den vet at det er et gyldig argument, og så skriver jeg bare file. Så selv dere med touch skal ha problemer med å slå meg med tabben min. File. Ja, det der vil jeg installere. Og da laster den ned, og den gjør masse magi. Ferdig. Ja, så vanskelig var det å installere et program. Apt-get, install, og så navnet på det du skal installere. Så hvis du vet hva du skal installere heter, så er det piece of cake. Men det er ikke alltid du vet. Men jeg tenkte, skal vi ikke bruke den der file-kommandoen nå først, bare se om det funker? Så det jeg hadde lyst til å gjøre, det var bin ls. Ja, se her, ja, den sier fra at det er en elf, akkurat sånn som jeg har klart å se også i tekstprogrammet, men at det også er 32-bit. LSB, det er Linux Standard Base Executable, og det er kompilert med den og den, bla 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 bla, på denne versjonen av Linux, og så videre. Og så til slutt så står det at den er stripped, og for de som er veldig interessert i data, så betyr det at debuggingsinformasjonen er tatt bort. Så da blir programmet mye mindre, og kan kjøre av og til litt raskere, men hvis det oppfører seg feil, så kan du ikke debugge det. Så hvis vi skulle ha prøvd å kjøre det her gjennom en debugger, sånn som Kai gjør i IB151, det kan vi gjøre med programmer her også, men da må den debuggingsinformasjonen være på plass. Så det kan dere huske, hvis dere noen gang prøver å kjøre en debugger, og det ikke funker, så er det som regel fordi den er stripped. Men det andre jeg lurte på, det var vi hadde den jeg lagde som het fil1 uten filendelse. Hvis jeg sier file på den, så sier den for at jo, hei du, det her er ASCII, helt vanlig tekst, selv om det ikke står punktum et eller annet bak. Og det sier den selvfølgelig på den der også. Og den sier ASCII-tekst, fordi at jeg har ikke brukt noen norske tegn. Siden jeg er root nå, så kan jeg jo gå rett inn der, og endre filene til HansFN, selv om jeg nettopp satt den til å være 700, for å blokkere alle ute, men husk på root.
gjøre hva som helst. Hei, jeg er Ø, heter han fyren der. Oi, se der. Artig, nå gikk en fra ASCII-tekst til å bli UTF-8. Og det er fordi at Linux har ikke noe problem med å representere norske tegn eller kinesiske tegn eller hva som helst. Den bruker alltid UTF-8 som standard, unntatt hvis du bruker deg begrenset til de engelske tegnsettene fra A til Z. Da dropper den tilbake til ASCII. Og det er en teknisk grunn til det at UTF-8 og ASCII-tegnsettet er identisk så lenge du bare bruker ASCII-delen. Og det her kan jeg prate mye om, det skal jeg ikke gjøre, men i alle fall, det er ikke noe problem å skrive EØO. Så hva har vi gjort? Vi har installert et program, det gikk jo kjempebra. Men gitt at vi skal installere, i neste uke skal vi begynne med Apache, gitt at vi skulle installert det, så kan du jo skrive apt-get install Apache og se hva som skjer, og kanskje det går bra. Men jeg liker, selv om jeg har kommandolinja, så liker jeg å få litt mer informasjon presentert. Så da pleier jeg faktisk, hvis jeg ikke er helt sikker på hva jeg skal installere, så bruker jeg det som heter Aptitude. Og det ser sånn ut. Oi, oi, oi. Er ikke det fantastisk? Et slags grafisk presentasjon. Den her er altså selvfølgelig ikke, du kan ikke klikke her. Hvis du, jo, den fanger det faktisk opp, det pleier jeg aldri å gjøre. Den fanger opp noen klikk da, tydeligvis. Men vanligvis så bruker vi piltastene, og så trykker vi Enter når vi skal gå inn på noe. Og så her oppe så står det at det er Q for å slutte, U for å oppdatere, G for å gjøre noe. G for go, eller hvordan man skal huske det. Og så kan jeg selvfølgelig nye pakker, 35.829. Det er ganske bra. Så trykker jeg Enter inn der, og så er det delt opp i litt forskjellige oppgaver, database, og så kanskje hvis jeg skulle installere Apache da, så tenker jeg at det har vel noe med bla bla bla. Ja, der er HTTPD. Det står for HTTP Daemon. Så står det etter Web Servers and Their Modules. Men du kan også finne igjen en del av de tingene under nett. Programmer dukker opp forskjellige steder. Men å drive og bla sånn som det her, det er litt gammeldags. Altså vi har ikke kataloger på nett lenger, vi bruker Google. Så da skal dere lære det som, ja, forresten hvis dere trykker en som er foldet ut, og så trykker dere Enter en gang til, så folder den seg sammen. Nei, søking, hvordan gjør vi det? Hvordan søker vi igjen i de programmene her? Det var faktisk nevnt så vidt i det kurset dere holder på med. Det er en skråstreken fremover, er som regel en snarvei for å søke. Så den som er ved 7-tallet ditt, som regel på norske tastatur. Hvis du trykker den, så kommer den søkeboksen opp. Og så kan jeg skrive Apache. OK. Og da ser vi kanskje de fleste skjønner at nei, det var vel kanskje ikke den her. Øverst så ser dere hvilken vi har valgt, og nederst så står det hva det er. Så her så står det Real-Time Apache Monitoring Tool, og så står det noen beskrivelser av den. Hvis du trykker Enter, så får du masse mer. Du kan bla nedover for å se hvilke pakker den er avhengig av, og bla bla bla. Og Q tar deg ut fra den visningen. Enter for å gå inn og ut. Ok, så det var ikke den vi skulle ha. For å søke til neste treff da, skal vi prøve N. For next, ja, og N for next, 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 sånn som det her kan vi holde på. Men det ble jo ikke så veldig bra, for eksempel den her skal vi i hvert fall ikke ha. Lib av Apache, P for previous, back var et bra forslag det, men akkurat som i screen så er det N og P, så vi prøver å være konsistent, N for neste og P for previous. Så nå kan jeg gå tilbake, tydeligvis vil den ikke det, da vet jeg hva det er, en stor N. Det er veldig fin her, så en liten N for å gå fremover og stor N for å gå tilbake. Men vi prøver å søke en gang til vi, og så skal dere lære litt regulære uttrykk som man bruker mye og vi kommer til å se senere også. En hatt, den får dere frem
bortenfor å-en som regel på tastaturet, og så trykker dere mellomrom etterpå for å få den frem. Hva sier hatten, er det noen som vet det? Den sier at vi er på starten av linja. Så det som kommer nå skal starte. Hvis jeg sier tab og går til cancel her, så ser du at jeg søkte etter Apache, og så fikk jeg treff på lib Apache. Jeg vil at navnet skal begynne med Apache. Så den hatten forteller at det skal begynne med Apache. Og nå begynner det å bli litt bedre da. Apache 2.2, det er faktisk den vi skal ha. Vi skal riktignok ikke ha akkurat bare binden, men det begynner å bli bra. Den er det vi skal ha. Den som heter bare Apache 2. Så det, hva er poenget mitt da, etter å ha styret så mye? Jo, hvis jeg hadde skrevet apt-get-install bare Apache, så hadde jeg kanskje ikke fått Apache 2 som jeg ville ha. Jeg hadde kanskje fått Apache 1, eller Apache 2.4, eller hvem vet. Men med attitude så kan du bla deg litt igjennom og se i mangfoldet og sånn. Jeg tror bare jeg skal installere den, sånn at dere ser hvordan det er. Når jeg endelig har funnet den, så trykker jeg pluss. Jeg kan eventuelt bruke den her Ctrl-T, gir deg menyen, så Ctrl-T. Da ble det aktivt i menyfeltet der oppe. Da kan jeg bla bortover masse ting her. Så kan jeg velge forskjellige actions under package, så ser du at det første valget er install, og på slutten av linja så står det en pluss. Så i stedet for å bruke den menygreien her, så kommer jeg til å bare si pluss. Og for å komme ut av menyen, så er det helt sikkert bare Q. Nei, det var det ikke. Bare bladde litt, så kommer jeg ut av. Ja, ja. Der var vi. Pluss. Da ble akkurat den linja jeg sto på grønn. Og så ble det en hel andre ting som ble grønt også, og det er avhengigheter. Så den viser meg det. I tillegg så er det nok en del ting som ikke vises på den skjermen her. Så trykker jeg G. Da får jeg først alt det som blir automatisk installert av avhengigheter, og så kommer den pakka som jeg valgte. Så var den der, ja. PIA er starten på linja. Nei, det er A-en står for at det er en automatisk avhengighet. P-en husker jeg ikke. Det er vel markert for at vi driver og prosesserer den. Hvis det bare står en I, så er den installert. Så det skal vi se etterpå. Ja. Hvis du trykker G en gang til, da skjer det faktisk. Da laster den ned, da spør den ikke mer. Da bare gjør den det. Og det den gjør nå, så er at den installerer 15 forskjellige pakker på one go, og så bruker den ett minutt på det, kanskje. Og vi skal lære om de her modulene til Apache og sånne ting etterpå. Og til slutt så står det at vi skal trykke return for å fortsette, så det får vi gjøre. Hvis vi nå søker igjen etter Apache, og så skal dere lære et nytt. Dere må lære litt regulære uttrykk, for vi kommer til å bruke det senere. Slutten av linja, det er dollartegn. Men da fant jeg ingenting. Det var kanskje fordi den het ikke det, den het Apache 2. Da kom vi til akkurat den. Så den hatten er starten av linja, dollartegn er slutten av linja. Så hvis du setter et ord imellom der, så betyr det at du matcher bare det ordet. Så nå skulle jeg treffe Apache 2, og det traff jeg, og nå ser du at det står den i-en her. Og de med stor A betyr at de har ikke jeg valgt å installere, men de var avhengigheter som ble installert automatisk for meg. Q. Yes, I want to quit. Og nå skal vi ta en pause også. Men sånn er det vi holder på, å installere det vi trenger. Og det neste steget, det er det aller siste jeg sier, det vi skal gjøre neste uke sannsynligvis, det er da å gå inn i konfigurasjonsmappa til Apache og se hva som er der, og konfigurere Apache til å gjøre akkurat det vi vil på forskjellige måter. Sette opp forskjellige domener og litt sånn forskjellige ting som vi kan gjøre. Men da tar vi en pause.